Skade da en søppelbil skar ut av veien og begynte å brenne på E6 mellom Ryen og Bryn i Oslo i kveld. Ifølge politiet hadde bilen høy fart da den kolliderte med autovernet som skiller de to kjørebanene. Den høyt trafikerte veien ble sperret i begge retninger etter ulykken. Politiet har mistanke om at føreren var ruset på narkotika.